Med tanke på hvordan jeg ser på livet mitt for tida, så lurer jeg på om jeg er i ferd med å bli gammel. Nei, for det har seg sånn, skjønner du, at en gang i tida så stusser jeg over folk, gamle folk, altså folk på min alder og eller kristne mennesker som ga uttrykk for at alt var så fint og bra, og de var glad, og til tross for at de hadde tusen grunner til å ikke være glad, så var de allikevel glad. Og i dag så skal jeg fokusere litt i en bønn på nettopp dette. Hvorfor har jeg og du grunn til å være glad? Det kommer an på hvordan vi velger å se på saker og ting. Fantastiske frelser, dyrebare frelser. Jeg gleder meg å juble i håpet. Jeg har god grunn til å være glad og lykkelig. For jeg er på vei til himmelen. Tusen takk, Herre, for at du betalte straffa for meg. For alt det dumme jeg har gjort. Og for at du har kledd meg med din egen rettferdighet. For du er den eneste som har klart å oppfylle alle kravene i loven. Dette er grunnlaget for mitt håp. Et håp som er sikkert og trygt, helt uavhengig av omstendighetene rundt meg. Ingen kan rive meg ut av din hånd. I deg har jeg absolutt og evig sikkerhet. Ditt ord instruerer meg om å være konstant i bønn. Og jeg må innrømme, kjære Gud, at det har jeg hatt store problemer med å forstå hva det dreier seg om. Det høres ut til å være vanskelig, ja nærmest umulig. Men så har jeg innsett at jeg trenger denne kommunikasjonen med deg i det daglige, kjære far. Spesielt når ting er vanskelig, på jobb eller ellers i livet. Da er jeg helt avhengig av ditt nærvær og dine råd. Og din måte å se ting på. Men så er det jo sånn at når ting er vanskelig, så kan min evne til å fokusere på deg bli ganske mørbanka og få mye juling når jeg er stressa og sliten. Så jeg er utrolig takknemlig for denne kilden til styrke som jeg har i meg, nemlig din hellige ånd. Ettersom jeg ber om at din ånd skal kontrollere tankene mine, så styrker din hellige ånd meg og gjør meg i stand til å be der og da i situasjonene. Og jeg er veldig glad for at bønnen til deg og samtalen med deg ikke trenger å være perfekt og godt organisert. Jeg kan bare la det flyte fritt under alle forhold. Så, kjære far, hjelp meg til å opprettholde kontakten med deg. Spesielt i tider med motgang, sånn at jeg kan være stødig og tålmodig når det er vanskelige tider. I ditt håpefulle navn, Jesus. Amen. Og det her høres kanskje veldig rart ut, og veldig sånn, hallo, du er bra kristen, du. Nei, altså, dette handler om å være i en relasjon til Gud. Altså, rett og slett ha han med på laget hele tida. Og så er det bare, som jeg har sagt før, en måte å finne ut om dette funker på. Og det er å prøve det ut i praksis. Invitere Gud med inn i livet. Si til Gud at du vil at han skal være til stede i livet ditt hele tida. Og ikke minst, skape rom for å høre hva Gud har å si til deg. Og meg. Det har jeg flerfoldige erfaringer med nå i det siste at virker. Men samtidig så merker jeg veldig sterkt at Gud er i ferd med å lære meg en lekse. Og det er altså rett og slett å skape tid og rom til å lytte på han. Sånn at han kan få gjort noe med både det med å lære meg ydmykhet, og ikke tro at det er meg det handler om, og ikke minst lære meg tålmodighet. Og der er jeg glad for at Gud er tålmodig med meg. For ting tar den tida det tar.
Ha en velsignet god onsdagskveld.